Velkommen til Daniel, Simen, og i dag skal vi åpne en pakke fra Komplett. Så da gjør vi det. Pakka er her. Mens vi åpner den, så bare gjør vi sånn. Det ser ikke Daniel akkurat da, men det går fint. Dere skal se den etterpå. Ok. Den passer på ikke. Kult! Shit, hva er det her for noe? Hva er det her for noe? Oi. Ja. Kan jeg se sånn? Ja, du skal ikke se sånn. Jo, du må vente da. Kult! En SteelSeries sekk? Eller? Ja. Bag. Det er en bag. Kul! SteelSeries bag! En bag hver? Ja! Kul! Oi! Bag! SteelSeries bag til gaming ting! Kult! Det her var kult! Oi, oi, oi! Det her fikk vi fra Komplett! Det er SteelSeries bag! Ja, da legger vi... De her! Oi! Oi, det var fire! Fire bagger! Oi! Oi! Ok, da tar vi opp en gigantisk musemåte. Shit! Wow, den er mye større enn den vi har. Den musemåta, den skal jeg altså bruke etterpå. Fett! Oh my god! Hvor svær er den? Da må jeg prøve å vise den da. What the? I love PC! I love PC! Yes, I do! Oi! Shit! Også! Kult! Headset! Shit! Kult! Sånn headset trenger jeg, ass! Vær så god! Dritkult! Vær så god til meg! To headset! Det trengte jeg! Kult! Slipper jeg å betale. Tusen hjertelig takk, Komplett! Tusen takk! Tusen takk! Wow! Headset, musmatte, bag! Fettene var! Wow! Det er ikke akkurat... Shit! Neste før. Vi må åpne headsetet nå! Jeg åpner det etterpå. Shit! Nei, jeg venter! Jeg venter. Du vet i hvert fall at det er et headset. Og så er det enda en mikrofon, faktisk. Oi, Blue Snow. Kan jeg få den til min PC? Den er da til nøtte. Jeg har allerede en, så vær så god. Tusen hjertelig. Kult. Tusen takk, Komplett. Det er også en mic som jeg kan bruke. Da kanskje begge på mikrofonen, sånn at det blir bedre lyd. Så det blir bra. Det er sykt mye mer flere ting oppi her. Og så er det sånn... Sånn annet lite headset. Sånn trenger jeg til skolen. Det er kult. Masse ting jeg trenger her, sånn. Du får vente og se det overraskelse til deg. Da, vær så god. Tusen takk. Vi deler jo på... Åh! Noteblokker. Det er liksom fem noteblokker fra... Oi. Vi legger de her. Utrolig masse... Fete ting, altså. Og så... Selvfølgelig da noen penner. HyperX-penner. Se her. Shit! Fett. Og... Ta imot de. Oi! Jeg lager unboxing på min kanal. Ja, det kan du gjøre, vet du. Og så er det minnepenn, faktisk. Minnepenn inni... Kult. Sånn her. Minnepenn inni her. Fett. Da rømte det der. Så får du ta den. Og så tar jeg. Så legger jeg litt da. Tusen takk. Oi! Og så er det noe andre greier her. Vil du si litt hva... Vil du åpne og vise på kamera? Jep, jeg kan åpne her. Ja, hvis vi viser hva det er. Hva er det her for? Kult Komplett, altså. Tusen hjertelig takk! Ja, det er sånn bag. Åh, sånn der bærebag.
er det bare å presse. MNC Gaming Series. MNC. Skal jeg putte tingene mine oppe? Utrolig mange kule ting. Putter jeg de småtingene mine oppe her. Tusen hjertelig takk. Det er utrolig fett. Komplett logoen. Kult. De skal jeg på pulten min til. Du kan ha din på pulten din. De er jo kule. Tusen takk igjen. Takk. Oi. Det er to figurer til. Kingston. Oi. Sånne enda flere figurer. Sånne røde. Kult. Og så er det da Uncharted 2. To Uncharted t-skjorter til spillet. Fant du ut av den? Ja. Herregud, vi har nesten mer gaver enn vi får på julaften, jo. Ja. Takk for den t-skjorta. Den kommer til å komme med etter. Oi! Oi! Hva er det? Ta den. Oi! Oi! Razer og ting. Razer, nøkkelknipe. Og så sånn Razer-greie. Oi! Ja. Vis litt da. Sånn her kaffe til drikke. Og så er det enda noen musematter. To musematter til, faktisk. Shit! To SteelSeries musematter. Det er utrolig, utrolig hyggelig å ha komplett. Det sender oss så sinnssykt mye gaming-ting at det er himmelen for meg, ass. Tusen hjertelig takk. Og så er det da, kan jeg få musmatta? Ja. Og så er det et brev. Spill meg. Åh, det er spill! Et spill? Nei, klistermerker. Se. Er det noe spill? Det er sikkert noe på den her. Klistermerker bare. I love PC-klistermerker. Ok, folkens. Det er en siste eske, og jeg aner ikke hva som er i det. Den er gigantisk! Og tung. Hvor ble jeg sagt sånn? Jeg er jo... Skal jeg klippe? Ja, hvis du vil det, så kan du. Eller, det var ganske vanskelig. Klarer du det? Ja. Tusen takk, komplett. Jeg gleder meg til å få på plass de tingene her, for å si det sånn. Her er det da et våpen, eller en replika av et våpen. Ja, såpass. Så vi skal prøve å få ut de greiene her da. Det gigantiske... Shit. Sånn da. Et våpen for Bioshock Infinite. Ja, men yes, tusen hjertelig takk komplett. Ja, det var veldig kult at vi kunne få masse sånne ting. Så det kommer til å bli en god del giveaways. Det kan gå til denne.
Kanskje vi kommer til å gi bort de våpnene der. Det er ikke sikkert vi kommer til å bruke for det. Vi har fått mange ganske flere ting av det samme, liksom. Så vi kan vise dere litt rundt her, vet du. Se her. Her er det godt del ting til å ha på gruppen. Ways, for å si det sånn. Så, ja. Da tror jeg vi sier ha det. Så gjerne del den denne. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på den simmen, så kan du gjerne gjøre den og bli en del av oss. Ha det!